separated, the breach was far too wide. But from the far side of the chasm, you held me in your sight. So you made a way across the great divide, left behind heaven's throne to build it here inside. And there at the cross, you paid the debt I owe, broke my chains, freed my soul. For the first time I had hope. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life, brought me from the darkness into glorious light. You took my place, laid inside my tomb of sin. You were buried for 3 days, but then you walked right out again. And now death has no sting, and life has no end. For I have been transformed by the blood of the Lamb. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, you have saved my life, brought me from the darkness into glorious light. There is nothing stronger than the wonder-working power of the blood, that calls us sons and daughters. We are ransomed by our Father through the blood, There is nothing stronger of the wonder-working power of the that calls us sons and daughters. We are ransomed by our Father through the Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, wash me white. You have saved my life, brought me from the darkness into glorious light. Glory to his name. Glory to his I was lost in shame, could not get past my blame until he called my name. I'm so glad he changed me. Darkness held me down, but Jesus pulled me out, and I'm no longer bound. I'm so glad he changed me.
Hej! Hej, välkommen och möte ikväll. Deilig å sitte dere. Vi får be etter møtet nu, for be vi har låst ikke. Stor er din trofeste og god. Tid er velkommen resten til å komme opp. Storhet og en trofeste og god. Vi hjärsta syndar strøyer du. Jeg fultar vøst noen leier du til min skål. Og ikke skiler okkom nu. Så vil vi tøy noen fødje, vil vi tøy noen bønnom, og minst til det lyfte du gav. Tøy nøye og god, tøy nøye og god, tøy nøye er nå mykje. Storor og i malte kærleika. En veik og djevor styrkjena. Og i sanje frelsonar du leier okkur. Tut født er djevor dordena. Så vil vi tøy noen fødje, vil vi tøy noen bønnom, og minst til det lyfte du gav. Tøy nøye og god, tøy nøye
Mun klekture Ja, du skapt i mig som vet du det jag ser Fine med till offra igen Bojna ser du bär Efter konterfullt av fräls och vi Krossens kärleksvän Tack mun god, du skapt i mig Sanna frien fann Och mig skrev bort svann Da du kom snär Tånga inte det heima här Och tog idag där snär Och du snär Allt du väger mig Vet du det jag ser Vill med dig offra igen Bojna ser du bär Efter gången av räls och vi Krossens kärleksvän Tack mun god, du skapt i mig Du skapt i mig, jag mig Vet du det jag ser Vill med dig offra igen Bojna ser du bär Efter gången fullt av fräls och vi Krossens kärleksvän Tack mun god, du skapt i mig Hej dit. Hjertelig velkommen til ungdomsmøte i kveld. Ja, godt å se deg knall. Det har vi tatt bibeltommer ved Jens Beck, og så er lasagne eisne vært til døvre eller nåttre i kveld. Og det er veldig godt å være sammen, og nå så ungdomsmøte i kveld, det er veldig spent på. Og ja, velkommen til knall, og eisne til som følger via EVR og hittar YouTube, og eisne til som lortet i Tjej radiostøyene. I kveld blir det altså tver løtter, etter den 4 løtten, og så blir det løttes hetten i kveld, men de 4 løttene tar kjem så Johan Pedersen at tala til dere, og så blir det nesten det sanje sammen. Så jeg blir bare løttene med bønn, og så får jeg synge meg sammen. Gå godt, tørste for nøytene, tørste for møte, og tørste for støvnene her til gå godt, tørste for at du er ved åkken, tørste for andre tøyen, jeg vil stier og be om at du framholdende må virke i bei åkken, og jeg synes hjemme som kom inn i kveld gå god som ikke kjenner til. Be om at du må kattle åkken gå god til be om. Så be bare om at vi samtidig må åpne gjørste for her, og be om at det kommer frem i kveld. Be jo i Sanje, Tale og Vitsbore, at du må tale jøkken til som skulle ha at det går god. Så blir jeg spørre for sjansen om at jeg som synes i kveld går god, at han tilbyr henne så ut. Tilbyr til tøyene at hun skal komme bare fra hjertet noen, og vi skulle velge tilbyr til oss sånn hjertet. Så takk jeg for at du står der, takk jeg mest for Golgata, at du døy for oss. Og ja, amen. Ja, så synes jeg det som ser man er en Johan kommer til å tale til oss. Signa er ditt navn. Det gjør jeg resten. Signa er ditt navn, her I mångkava overflow, her I gøsmerskje kvarja tjo, signa er ditt navn. Signa er ditt navn, ta I
statur ferist her og ta vånen lengt bortstor signa utan Iver kvarja sikning Herren frøye med Tåa myskre fettlor av med en sinje Signa ber Jesus navn Signa du navn Signa ber Jesus navn Signa du døyra bæra Signa tutt navn Tar solskuiner iver med Og at just så som tævær Signa tutt navn Signa tutt navn Tar lojen kjenn iver med Og det riktig at pleia seg Signa Iver kvarja sikning Herren frøye med Tåa myskre fettlor av med en sinje Signa ber Jesus navn Signa du navn Signa ber Jesus navn Signa du døyra bæra navn Signa ber Jesus navn Signa du navn Signa ber Jesus navn Signa du døyra bæra navn Du djävul tekur vi Då erst du mer vid mig Och djävul sanna fri Du djävul tekur vi Du djävul tekur vi Då erst du mer vid mig Och djävul sanna fri Signa tutt navn Signa ber Jesus navn Signa du døyra bæra navn Signa ber Jesus navn Signa tutt navn Signa ber Jesus navn Signa du døyra bæra navn Och med rensa I tutt blå Nu du högter slitur ro Och verur här då Etar lov I god och herre moin Hjärsta mot du anstere tøy Ja, tøy no med vi Ville vera Du med løv I krossen steja vann Sätter mig I fralse frie fan och hjärsta inte störst Ditt navn att gera Tøyna dör du av freie Ta du komst av hattene Och av hånden du skapte vars du särdur Men upp till stå Och med rensa I tutt blå Nu till högter slitur ro Och verur
finns det det jag tog nog med vi det vera du man liv i krossen steg jag vann sätter mig fralse frie famn är hjärsta inte störst utan att Så för att du håna talet från Johan Pettersson. Ja, hva kvalitet? Ikke tåre å si hva kvalitet. Det ok. Jeg vet det er. Godt å kunne være her i kveld, som vet ikke om. Utrolig godt at kunne synge med seg sansene og jeg hører at det er vittnesbord og det taler som vi har hørt. Dette vikskiftet om dette einfalda, men trobla at venta okkara eio av Jesus. Øyla godt, øyla god iveskrift. Tog at det er det som det handlar om. At vi venta okkara eio av Jesus. Og da jeg skal ha en bådskap som i kveld, så er jeg alltid omedelig nervøser. Og det ligger mer tungt av hjertet etter at bera årgods fram og rattan hatt og så løsner at du har sutja hvordan størst vire til hever. Jeg vet at det er ikke opp til møyen, det er opp til andre gods at vi skal gjøre som tikkere og at tala til tikkere. Dette evne vent ut eie av Jesus er jo en solme som vi pleier ofte når jeg synes jeg kanskje særlig nyleie vent ut eie av Jesus, gikk inn i hans anlitt så karst, og at heimsens glede vil fana bort ut i nøye og dord ut i sarst. Og hese sankren, eller hese solmren, han er 100 år gammal, han er skrivet over 1922, og det er en kvinna som heter Helena Lemmer, som er skriver solmen, og hun er finnes utblåster fra en kvinne som heter Lilja Strutter, som er en ensk trobar i Algeria. Og hesten solmen er 100 år gammal og er omedelig aktueller i det, kan man säga. Og jeg husker lykke at jeg gjorde vi søvende omvendt solmen, og tog at det taler beint inn i nutøyene, som det handler om. Og det er en og medelig store og dyre skatter som har haft denne solmen. Jeg vet ikke hvordan det var da, men jeg synes ikke hente hese årene, vent ut eie av Jesus, fikk inn i hans anlitt så karst, og at hamsens glede vil fana bort ut i nøye og dård ut i sarst. Få år, men om medelig siande år. Og det er som om man stender anlitt til anlitt ved Jesus da man synker hatt her. Og til gavene har vi fra hesen barn kvinnen. Lilja Strutter, som upprunnen kan man säga till denne salmen, og I tog at hun skriver I en ischink, som heter Focused, og enskon. Her hun vittjer heter vi at hvordan utrupelt det til okkon tryggvande, at halda okkara fokus av Jesus. Hun skriver etter 1922. Og hun omtaler dette at hvordan omedelig lagt det ikke at missa fokuset og få egene og alt mulig annet som hodtakende og spennende og stortlet, men det bare ikke Jesus. Hun levde I 1833 til 1928, så hun døde noen få år at han at hentet ned Helena Lemmer ikke hentet sannsyn. Som ung var Lilja Strutter, han som skriver I Irstingsna, som hese sangen baserer på. Hun vokste opp I London, hun var medelig donalig, og særlig henne døde hun medelig vel å male. Hun døde så vel å male at de følgene som var rundt om henne, så vi henne, hatt det du skal gjøre.
Du får være en fantastisk kunstner. Og folk som så i henne målningar, blev hodtidgen, og det var folk som satte vi henne, vi skulle gjalda for at hun får av listaskola og lære de ordentlige teknikker og så gjør. Du får være en stor maler. Men hun kjente til oss at det var ikke det som hun var kattlet til. At hun kjente Jesus, hun var tryggvande, hun var kommet til trygg, hun var blitt frelst. Og hun tog det suttje til at Håvas til utan Iva gav nekken folk glede, og henne i eisene av å være malere, så var det noe annet som god til kattlene til. God til kattlene til at virka for seg. Og det gjør hun så først i London, her om nåtten av vidtjeie imisk folk som var kom 1904, og særlig tok hun seg av skøtsnoen her i områden, og rundt i å fortelle dem om hvordan størst virre det høtte i Jesus. Så gjerne følte hun seg kattlet til affæra til Algeria som tropare, men det var nok så åtrykt om dette måned, og ikke ville sende han. Men hun gjør det til at hun samlet penning selv, og får så allikevel. Og tante så gode i Algeria, og i 40 år, inntil hun døg. Og det var i Algeria at hun skriver Jesu årene, som blev inspirasjonen til hentan salmen. Og salmen ikke bare at han nyleie, vent ut ei av Jesus, fikk inn i hans anlitt så karst, og at heimsens glede og fana bort til nøye og dårlig til sørst. Salmen begynner på hentan madan, og sal du motleis og bira, ljós to av nottene ser, til just best du hyggur av Jesus, og liv to i overflow fær. Og i yrkjengene som hentan i Lilja skriver, her begynner hun vi at det akkurat som det i landet noen, og solen hun kommer opp på morgenen, og så värmer hun lukket som græset som hun styr opp på himmelen. Og her en liten sølja, og tar i søljan hun fer fra som kulda noen og føler hvordan jo i solen värmer han opp, så folder hun seg ut og teker mot orskene fra solene. Og enn søljan hun ber og i ljósnen fra solene. Lilja, som sammen da vi åkken tryggvande, hva det som vi skulle gjøre? Vi skulle være som hentan søljan. Vi skulle be åkken i nøye og dård Jesus er. Det det som vi skulle gjøre. Og det resonerer sin atter til det som vi kommer setten til i Hebreabrannen 12, som vi har hørt om i hese stevne, og til det som resonerer. Men så løsner det at god han gjør mennesken utblåster til å yrke, til å skrive sanger, og det som vi har lese ur året hans her. Lilja svarer med den opptidene her sånn at det er nekva distraheringer som til. Dette var 1922, så hun nevner telefonene, som kanskje onker snakker om nekva telefon, hun var ikke så rævlig gammel ta. Og så var bilene akkurat oppfunnet. Hun nevner til eisen som er være et harmløst underhold, men som kan kjøttaka nekva tog. Og jeg husker jo hei hun liva og i det. Så hei hun vært rettelig av bilsen. Vi tar ånga det før, vi er en tog, her som det er så latt å være distraherende, opptidgen og underhild. Vi kunne akkurat som ikke, fra nå og resten av tøyne løyve, eller møyne løyve, være underhilden, eller opptidgen. Ja, vi tar 1000 av visse ting kunne velge med. Det er så nekv som kappast om okkara tøy. Det er så nekv som kappast om tøyne ungdom. Det er så nekv som vil ha fætre i tøyne ungdom, de kommande årenon, manenon, viknon, døvenon, tøymenon, som to hever til en liv. Og det er åthelgjande ting som vi kunne bruke okkara orske på og tøye på. Tøye er det øyelig viktig at vi i det liva tilviddag. Vi må være tilviddag om hva vi bruker okkara orske, okkara tøy, og okkara framtøy, okkara ungdom og på. Jeg vet ikke om du husker om det, kanskje ikke,
Men det är medeliga tøyande att du som unge tryggvande är tillvidad om vad det är som du attlar där att bruka tunna tøy och den orskar på. Och Lilja som säger det så som vi har kunnat att bruka tøyene på det som är det som är störst tøytning. Att vända sig till Jesus. Att leva i nöje och dårt hans herre. Och mottaka det som han inte gör oss. Fylljast vi honom djögnen löjve. Efesos brev sitter så läs när. Akta att vi väl efter hvordan till liva. Akta väl efter hvordan till liva. Ikke som avvis, men som vis. Og kjeipe hina lealige tog ideene i under. Vere ta ikke darar, men skilje hva vilje herrans Og så kommer man lägga träta som man säger i versen 18. Drekje det ikke drukken av vøyne, ut i spittling nei, lete det fytla av andan. Og så fortsetter han, ut i samme andan. Og det som Paulus rønner sier vi til i Efesos, kan man ikke si vi åkken i det. Lete åkken, vi som kjenner Herren Jesus, vi som har sett, hva det mestjer er at være baden hans herre, lete åkken være vois og ikke ovvis. Lete åkken bruke åkker tøy og på det som gjør mening, og det som envitt, og det som ultimativt vire. Og vi i ødel, kan man säga, og i Jesus strøyene. Og jeg føler det vel til meg selv, om hvordan kjøtt, en minutter, eller en time, eller en halve dager, eller en dager, ikke fjerde. Til å meddelig at hård først, er livet vist. Men det er det som Bibelen byr og kan gjøre. Og til å leie dere til Hebreabrevet, kapittel 12. Men damer som med det veldig versene, og jeg er veldig glad for at dette er evne her, så jeg halder at dette er ankersvekkene nægge av tog som vi må fokusere ekenek på og Jesu døvn. Alt år gods innblåst av gode og nyttelig lærdom, samføring, oppfostrande og rettvise. Men akkurat dette føler jeg kanskje særlig med den ung utrolig aktuelt i det. Hebreabrevet er skrivet til tryggvande folk, og det er skrivet til tryggvande folk som hadde kanskje ho at gjøre opp. Og som tryggvande så man her ved først. Jeg her onke døy, og hvis du er tryggvande nå lunge, så du vil her onke døy. De hadde jo ho at gjøre opp til det var forfyllt, og jeg søkt, og kanskje var vinner til dem, og så var det noen deg, onke sett i fangsel, onke var ganske drypen, kanskje hadde vi utfyrt til at det var point, at det du vet ikke sånn her til åkken i det. Men vi tar fyrt til lukka latt å missa måte, og være måteløs og trøyt. Om det ikke opplever det, så kommer det bare råd. Og han blir så løsner, i hans kapittel, der som skriver i Hebreabrevet og sier, «Lete til eisen i åkken, tar vi det var så stor skutje av vittnen rundt om åkken, lete av åkken alt det og tinsjer og syntene som honker så først opp i åkken, og vi tåler renna skeie og åkken og fyrsett. Jeg håper at du som hører meg her, i Ebenezer det, eller av internetten, eller i utvarsen, kjenner Jesus Kristus. Jeg håper at du kjenner han, og hever såleisner et samfunn ved han. Og Gud sier at vi skulle bare fære til hans herre og råpe han, så bjerger han noen ur nøyene. Og den nøyen som vi tar som synda nøyen. Det er ikke innviklet. Og det er ikke bare noe som kunne til han. Det er ikke bare de som så god, eller de som ganger så ofte møte. Alt kunne fære til hans herre. Jesus sier det enda på såleisner, at fruskun tørva ikke lakna, men sjukun. Til som kanskje ikke suttja at jeg har tørva Jesus, og færa til ikke lansere. Men vi som då har suttja hva tilfær bor i okkon, og hva vi dere, vi tar tørva hon. Det han var ut. Jeg håper at du kjenner han her i kveld. Og her sier han, lete du eisen okkon, lete okkon kaste av okkon, det som tynger. Og nå arbeider jeg med den ung, og jeg tror jeg suttja til at det er medlem av ting som tynger i det. Kanskje mer enn nærkant høy. Hvis jeg husker om da jeg var unger, ja, onker vil sagt at jeg er meg unger enn,
ikke unger som være en affär, men jeg yngre nærket for å være. Nå får han spekulere på at her resten av kvelden. Så var det kanskje ikke noen nekv ting som jeg spekulerer i på, selv om jeg var bad så spekulerer jeg om medlemmene nekv. Men jeg var ikke så nekv som vi sier det av ting som tinner oss. Og det er veldig ting som tinner oss. Disse versene er skrivet til å oppmuntre oss, til å oppmuntre til oss, halda av fram. Og han sier her, vet du hva, det andelige livet, det er ikke en sprinter, det er en maraton. Du har bruk for å få oppmuntring, du har bruk for å få orske, du har bruk for å få, kan man säga, kraft og nøye fra Jesus. Og han sier, og han snakker om ødelse tryggvande fram og undan i kapittel 11, det gamle tryggvande, Abraham og David og Gideon og ødelse her, hvordan de levde sitt liv for Herren, og hvordan de tante Herren, og hvordan de som jeg dem ble point, eisende fire til at det var tryggvande. Men til endans så løste det seg. Det er det som han sier. Det er det vittnene som han nevner. Og han sier, la de akkur nå kaste av akkur til som tynger. Og hva tynger med, og hva tynger til. Og det kan være nekk ting. Er det ganske øtte, som man nekk om at det er styret her. Er du benchen? Er du ensamadler? Det kan tinge ein. Er du pressaver, eller pressa, stressaver? Er du strøyest du vid tunglende? Hva det skal være, så er det nekk ting som kan tinge okkur. Öll hava vid okkurs det strøyest vi. Onkur av okkur kjetter, onkur syrkjer, onkur store for framtøyene, onkur klarer ikke å leve opp til de vantene som ånder skjøter til ein, onkur er bunden av onkron. Hva er det som tynger til? Sosiale miler, trobelager ned noen, hva det skal være? Eller at du søver, du låter her løven noen. Og han sier, det er som om vi renner maraton. Og han sier, maratonrennere, han kan godt, hvis han vil, taga medpakka visse. Jeg får taga medpakka ved mer, som gjør meg brekst, tor han fisk. Jeg kan godt taga dunkar av vattnet, og jeg vet ikke hva det sier, orskedrykkerne som det er unge drekka. Et maratonrennere kan godt ha alt mulig visse. Det er myndet som man bruker. Men kvært er det særlig effektivt å renne maraton ved fotlare montering, fotlare bagasje. Det er det bare ikke. Og det er ikke avlovlig til tog. Men han sier, maratonrenneren han kastet til av seg som heldre noen atter. Og jeg vil gjengse at jeg dotter bedre til å kaste tingene av meg som gjør det til at jeg ikke klarer å renne, eller orsker å renne, til som går til å bli med runde. Vi døds tror jeg vi til. Og kan man si, at løsningen kommer man litt løtt til bedre. Men han oppmuntrer oss til å kaste det av dere. Og så sier han, og synden som hanker så først opp i Jakob. Det er ikke som synden, vi slipper ikke undan syndene. Jeg vet at det er ordentlig omoderne, snakk om synd, snakk om synd til 2023, kom ut av meg. Men det er virkelig en ting som er okkara trobladj, det er synden. Og det er den ønde som vil hava, vil ikke snakke om det, la være å snakke om det. La dere bare si alt er lov, alt er ok, så kører tingene bare. Det kører ikke. Det suttjer vi i okkara samfunnet. Det suttjer vi i heimen. Hvis vi sier bare, go for it. Det endar i vannlukke og ålukke. Så er det bare. Og vi tar åtallige lakner som vi kunne suttje til. Vi må gjøre opp i okkara syndaskuld. Vi må gjøre opp i syndene. Ta gåa at öll vi som kjenner Herren Jesus hava finnje syndene fyrirgjøv. Hvis du kjenner Jesus, hvis du hever kallet han til det du var så nei. Eller hvis du røpt av han, Herre, bjerga meg, frels meg. Eller Jesus, jeg vil være nærsatt her. Det lukker mye hver år man brukar. Det hender en jo jeg noen. Det er også skjønnligt.
Men det är radikalt, och det är störst, och det är ultimativt. Och synden hon bara, Bibeln säger vi det är rättvis gjort. Vi det är gjort rättvis, det är som om man vet omgå det här synda. Herren ser oss inte som syndare mer. Han ser oss fjallt i Jesus. Vi prøver ikke å spekulere på det. Vi prøver ikke å lade det tinge oss, eller lade det klepres til pjøy oss. Jeg vet hvis det er mange til undan da, vi kikser hver dag, men det prøver ikke å være akkurat fokus. Det er utroligt at det er så. Og det verset som det lyser i jar, er et av mot indes vers i Bibelen her, så Jesus selv sier det så løsner, komme hier til min, alltid du strevast og har tungt å bære, jeg skal gjøre det om kvil. Han sier ikke at de skulle selv fikse det, eller lett ikke byrne av det når det kommer. Komme her til min, alltid du strevast og tungt å bære. Hvis vi er ærlig, hvor er vi så ikke akkurat tungt å bære på? Hvis vi er ærlig, hvor er akkurat strøyest ikke? Hvor strøyest ikke vi akkurat status, eller vi akkurat er veldomter av vår mennesker, at klarer seg vel her i livet, at få en hampelig å gå oppbygging, at få en å gå av familie, at ha gå av viner, at så ikke godt ut i en av vinen, at det er noe interessant til å få tog med en. Vi strøyest, hvis vi er ordentlig. Og Jesus sier ikke av her som har tøytning til at det kommer til med og til. Og han kjenner oss, han vet alt om oss, han vet hvordan jeg har vi det av høttene. Han vet alt det som du har gått for din vin, for din familie og for øtlån, og du røyner av nok det for deg selv. Han kjenner det, og han vet alt om det. Og han sier vi til, kom til meg. Jeg skal gjøre det kvil. Og jeg garanterer og lover deg for det, at til ingen annen som kan hette som Jesus kan. Til ingen som er måttmyktig nok til å gjøre det ultimativa kvile, fri vid god, avgjent tryggleika, enn av framtid sammen vi hånden, og han sier hva hender vi til her, og kjøtt her. Han gjør opp vid øtlån, og han er den eneste som kan til her. Jeg vet at det er nekva alternativ, og det er nekva tilpå, og det er nekva som sier, jeg gjør hettar, så skal det nok enga bedre. Hvis du først ut å renne hver dag, eller hvis du mediterer, eller hvis du hatter, eller hvis du heter, hei til svære, drekka der her, eller etta der her, eller fjær her, eller hoksa sålesnar. Jeg vet det er omedelen nekva det som reklamerer at jeg kunne gjøre okkom kvile, men det er andre som kan ta. Bæra Jesus Kristus. Og jeg blir så kjettet da jeg så ikke hvordan folk strøyast. Røyna finna svær, røyna finna kvilt, og røyna finna det inni i seg sjølven, eller ut i omkostane, eller i omkron øron, eller sett det til, eller hatt det til. Ta gonger bæra ikkje. Det er bæra Jesus som kan gjøre okkom endelig kvil. Og sal er stor motleis og byra, ei ljós to av nottene ser. Så snart her vi da, tar vi ikke er kommet til Jesus, om vi kjenner det eller ikke. Men, som Salmen sier, det er ljøst, best til hyggur av Jesus, og lov til i overflå fjær. Vend til et eie av Jesus. Hygg inn i hans anlitt så karst, og et heimsens glede vil fana bort til nøye og dård ut til sarst. Jesus han gjør det her nøye. Det er det som han gjør det. Han sier, takk imot med det nøye. Og jeg vil det så feien, Doa sagt på den måten som skal sies for at det rækker til, om heter du måst fære til Jesus. Fær ikke ut henne, fær ikke heim i kveld, utan at du finner til på plass, at du er fri vid god. Det begynner her. Og det er ikke som jeg kunne titte fram her sånn, men jeg som jeg husker, det er de kraftene som vi sitter og i løvene til mennesker som har titte mot Herren, eller som tar mot Jesus. Og det er åtallige dømmer, det er millioner og millioner av mennesker som er blitt bjerget undan seg selv, undan sine støve, blir bjerget undan syndene, undan avleggingen av syndene, bondenskap av syndene, og det møveligen tar det ferdig til Jesus. Et godt dømme er John Newton. Han var skipper i en trella skipet, han
transportera i trailer, og så tog han sutt etter her, hette ikke rett. Og han fikk ringa samviske til han var vi i sine systemen som behandlet mennesker som djur. Og ta fikk han egene, eller tog jeg suttja, hva det eneste var som kunne bjerke honom. Og til han var nøye som han fikk fra Jesus ved å trykke han. Og tog jeg suttja til her som stender rombraun, og tog hvert han i kattler av navnherrens, skal være frelster. Og han ble frelster, og han ble fyrtgiven, og han ble opprester, og han var vid til at avtaka trellehand. God brøtte hans her liv fullkomlige. Og det gjør vi okkur alt som har sett okkur alit av han. Han skriver i salmen Amazing Grace, som i år ble 230 år. Amazing Grace, how sweet the sound. Han skriver at en karlagsyrkning kan man säga til nøyene. Og hvordan jeg mennesker hever hans salmen ikke røst kan man säga et eller annet. Røst. Hatt et her som det gjør vi okkur tar vid ivergjøv okkur til Jesus. Og vi kunne kasta synden av okkur som hunger som først bjør okkur. Og den synden som det spesifikt menes vi her, sannsynligvis helst, synden om vantrykk. Og det var tryggvande folk, det hadde jo kastet trunna fra seg. Kanskje er du her i kveld, og jeg så støvende dog seg, jeg orsker ikke mer, eller tog meg ikke mer, jeg vil nekveld gjøre også annet som er stortligere, festligere. Bare her og nå. Kanskje er du her. Thomas, lærer fra Jesus her, han var skeptisk og sier, jeg vil køre fingeren i saren av honom og nevan og i saren som han heier av brinkene. Det er min definisjon på vantrykk, her man er hernaver. Vi er ikke en Thomas. Ta du høyre årgods, og da taler til tøyen, åpna ditt hjärsta. Leta färre in och leta fästa byggvitt här. Och så kommer vi till det nästa. Hävande egene vänd av Jesus. Vänd till ett eia av Jesus. En uppmuntring, användning till åkken tryggvande. Kvär är åkara fokus? Kvärt vi har vid resetta vid det. Är vid enters till åkken. Och det här som ligger i oss ner. Vänd till ett eia av Jesus. Havande egene vend av Jesus, opphavsmann, og en skal stende pioneer of the faith. Han var han som ståna i trunna kvøy, til han var sånne gods. Ongen seriøse søvfrøynker avnoktar at Jesus levde. Ongen avnoktar at han døye, ongen avnoktar at tredje dagen var grøven tom. Heldig ikke tar som vreka evangeliet og vreka kristendommen. Der må vi genga til, rent søvelige, så passer til at Jesus levde. Det er ikke spurning om til. Folk sier, han var ganske, nei, han levde. Han tjekker i hjørnet for 2007. Han døde en krosse, allmänt, som var torsturen på, og grøven var tom den tredje dag. Hva hendte? Det er så opplokken at grunn til dere trygg for hva hendte. Jeg tryggve at han var sånne gods, og han døde for synder dere, og han reiste opp til tredje dagen, og han visste seg for lærersvennen og for 500 brødrene i senden affær, og tar for seg ut og spredt etter, og døde så for synder trygg. Jeg tryggve at det var så. Hvordan bør det til at Jesus er som personeren som levde et anonymt liv for 2000 år siden? Han var ikke politikere, han var ikke konger, han var ikke generaler. Han skriver i unga bok. Det eneste som han skriver i, som vi leste om, det han skriver i santen, til kvarver etter. Han færa i stølja stort fra her som han var føtter. Han gjør det rett, faktisk ikke, som vi kunne sette samband vi det som mennesker gjør som er størst og flott. Hvordan blir det til at disse personene har avvirket heimen mer enn alle konger som har vært til samanlagt. Mer enn alle der herrene som har marsjerat, og der flåtene som har flått i havnen, og de parlamenter og politikere som har sittet og snakket sammen. En person har brøtt heimen mer enn ødelese til samans.
Till det som vi vill konfrontera vi. Är det bara uppspunnet sög? Nej, jag halte att det är inte det. Så hej avlingen inte varit så kolossal som hon är. Och det sista verset här, jag huxar om han som tålen ur bord, jag synder har sagt honom sånn en måte, så det var ikke trøtt og måtløse samtikkere. Svære til ikke bli trøtter og ikke være måtløser at huxa, grunta av Jesus. Og det er ikke en religion her, så du skal halta hettar, du må gjøre hettar, du må være så rask eller røsk. Det er samfunnet. Det er kjenne Jesus. Det er bia til hans herre. Og det er ivergjøve seg til han. Og det er av ene vent av han. Og det er hugsa om han. Det som han gjør det fyrir til Golgata, han døg fyrir til. Sånn er Guds. Alfa og Omega. Han var framan undan ötlun, og han er at han har alltid vært. Han er større enn alt. Han er ui ötlun. Han har gjørst alt. Og alt det som er gjørst til hans herre. Alt dette kolossale universet. Han døg jo en krosse, middelen tvær rånsmenn. Tog det var det som han måtte gjøre for å bjerga ter og mer. Jeg hugser om ham. Vent ut ei av Jesus. Hikk inn i hans anlitt så karst, og öll heimsens glede vil fana bort, og i tog nøye og dård og i tog sarst. Og det er ankersvekna svære til alt. Man har en signet til kun, signet støvnene framhaldande. Kunne vi synge Daniela i Arnvid, Arn andre som enda, og jeg leier altså stemmen til dere, men sorry. Og her signet dere. Og bønnerommet er her, her som det kommer inn, at han fyrir her. Hvis det har et eller annet, så endelig fyrir inn her, for det er avgreit. Og snakker vi omkring andre ord her, og jeg vil gjerne snakke til næstene. For jeg tenker er avgreit hvis du sitter vi omkring spornikken i Ivamalen. Her signet dere. Ja, takk for han. Nu er det så fyra løftene lige om, at en tale, og så blir det 17 løftene nå. Det er en pausa. Men jeg husker litt om etter Arne enda, som jeg har nevnt nå, at altså, i heimen noen eller i åkken sjølven, så leter vi alltid etter mening i løven, og vi leter alltid etter videre. Og jeg kan bare, altså, jeg først trenger ikke om hva i samfunnet sier. Man skal bare ikke noe i sjølven, så ser man i sted at her er det ikke med sjølven som jeg kan, altså, som jeg finner video i. Og det som helst er som man ser til det, at det som, altså, i meg sjølven, altså, min rønt og løven, så allt det här som röjnar finner man vidare, allt det som röjnar fyller av mening eller tog och vad det ska vara. Så ända allt jag tror att det är nog. För allt vi gör ska alltid finna en större scen, en större pall, om det är viner och annan status eller ända ska vara. Man letar och man finner inte. Och jag husker om ett vers ständer i
4 Korint kapitel 1 og vers 22. Nei, det som var heimen og dorskap og utvalgt godser, for å gjøre henne viser til skammer. Det som var heimen og vekt, utvalgte godser, for å gjøre henne sterska til skammer. Det som heimen og hei lydig at tøya, hitt vannvirda. Det som ikke var utvalgte godser, for å gjøre til ånkjes. Det som var nekka. Og jeg husker akkurat det at man hikker noe sosiale miljøer hva det skal være, og man setter en standard på livet. Og jeg vet ikke, man kan kanskje skrive så, men jeg klarer ikke alt denne standard. Jeg har ikke noe høyt videre til det her. Og jeg kan bare si, det passer ganske resten. Vi klarer ikke alt denne standarden. Men for gode så handler det ikke om det. Det er god, han gjør det som ikke verst, det er ikke god til noe og tilvidt. At jeg har ikke videre meg selv, men det gode har vi videre. Og det er bare fantastisk. Jeg husker jeg om det nå, evnen jeg vendet ei av Jesus. Jeg kan fylle videre om vi, hva er det nok i okkar liv, hva kan vi få nøgt seg med. Og Hebreerbrevet kapitel 12 vers 1 sier reisende, lete til eisne okkon, som er så størst skudja vittnene, altså feltsen om okkon, suttja katt. Jeg kan bare si at det er også, man kan si, 4 mindre, eller vittner i min liv, som jeg kan liksom, huske, wow, hatt det så jeg vil ha mitt liv av livet. Så kan jeg huske nek eldre folk, og nek som jeg husker at, här så är det seriöst, men jag husker att som bara vi som är inne i kan huska om kväll. Det är lugnt som sitter här och scenen i kväll. Som spelar och synja. Kan du ta fokus? Tror jag att jag inte möter några kvar. Och jag husker men så att som folk är färra, som är vera och som är färra. Som finns en ära scen. Alltså man kan säga alltså hända scenen blir stor nog eller här så vinner något spännande nog eller vi har finna några är chans att heta liv något spännande. Men så med det möter kvart ungdomsmöte, 2 timmar åren. Jag möta och vänja och spela. Och man också att det är svårt. För det är också det. Det är dorskap för hemmen. Det spela och kommer spela kvart höstkväll. Och man också ska det på enkevisom. Jag menar det är egen event av Jesus. Det är han som allt att tyga för dig. Och jag också bara hej bara eisen haft att göra. Man kan säga att man behöver inte leda oss lätt ut. Man kan leda eisen med lock om folk som är i kvällt. Och kvart är, hur kan eisen vara? Man kan säga, kanske är det inte störst än annan. Hooks ju ofta, men kanske är det onker. Och man kan också stilla onker är rätt här. Och det samma med kanske det är onker mig rätt mer. Kvart är mycket vits på livet. Så jag gärna skulle inte vara så längt. Men hade jag bara en tanke som också är nu till möte i kvällt att det här var en event av Jesus. Och om sitter vi i kvällt och inte känner Jesus. Jag skulle bara så innerliga be om att jag mot honom i kvällt. Vi har bönerum till uppgång trappen här. Och jag sitter folk in här, så jag be för där. Och tog en eisberg själv för in här och be. Så ja. Så ja. Ska bara inte så lötna av bön och så blir det en träcka månad. God, tack för dessa lötna som är nu kväll. God, tack för året, tack för sanchen. Och be bara om att det ska komma fram i kväll till man komma fram. Tack och god be om att vi må upp och görs och tacka mot det som kom fram i kväll. God. Tack bara för hur stor du är. Tack för hur ondfullt du är. Tack för att allt det som i hästen hemma är bra bjöa god. Det är allt fana borste till namn god. Framför det här är allt det som är gör en farfang god. Tack för det. Och att du är given möjlighet att tacka mot det. Tydligen rykdom god. Bibeln om att man vara vid lötne i kväll, sätten lötne, och jag ska bara fördräcka månen, att vi må hugga som det går god, och vi må öppna oss för kornören. Bibeln om Jesu namn. Amen. Ja, nu är det en pausa, men jag hugga lycka Arren så är det en liten lysning, och det är nämligen parola, vi lyssnar parola höstkvällen, vi lyssnar till kväll, och så lyssnar jag inte jar, så hvis jag inte lyssnar nog nu, så är det, så vet jag vad jag ska göra. Men det kan bara vara vidare frasmen. Just keep moving on, just keep pushing ahead. Yeah, the new has come, only old is dead. Just keep moving on, keep your eyes on the prize, and that word in your heart, yeah, we'll be alright. We got the power, we got that, Yes, hade så parola, och jag kan säga över parola i 2019, det var sist för det var. Och det är fantastiskt. Vi
tillmeldingen 1. april och jag hade klockan 8, nej klockan 18, halvt jag. Och jag man säga att man sitter klar i tältet så sitter jag en minut över 6 eller klockan 18 så är det för sent. Det var det senast. Så det handlar om att klara vid tälten då. Och det är extremt gott. Det är nekko på upp till mig. Jag har alltid 5 på upp om dagen så det är deilig intenst. Nekko på upp till mig och det är i Italien. Så det är gott väver och gott fällskap och fällskaper och det är en gott sen rein och Heidi som är trupar i Italien. Det är så fantastiskt att vara här och uppleva hur man kan se tjäna i Italien och jag vet inte hur det är men det är värt att ha varit så för rein godsen och jag var just svirpapen ja rein och Einar Vank och jag var Zachariasen som hade bott man är. Och det var bara verkligen fantastiskt så jag vet inte öllnatt färd att det är så som här är bara 20 plus eller 25 plus. Så ja. Så tar vi en paus och vi tar en paus på 4 minuter så cirka 20 minuter och i touche. Ta börjar sätta löta, dräcka man nu under. Så Philip kan super synja för maten.